Etter to dager på hytta på Aure begynner Nils Arne å kjede seg. Livet som fotballpensjonist var ikke helt slik han hadde tenkt seg. Dagene går til steinkasting, overvåking av naboene og til Eggens helt spesielle fotballkabal. Jeg ble noe fisk i dag! Nei, men skal vi se her 4-4-2 igjen da, vet du. Altså, der har vi der stålet, ikke sant? Altså, du slår jo opp i rom 3 her da, vet du. Og så kommer du Erik, som vi gjorde i gamle dagene gjennom her, ikke sant? Og utfordrer forsvarsbacken. Men da kan jo ikke du. Steffen! Ja, men hva gjør du der? Ja, men jeg har jo snakket om det gang på gang. Ikke sant? Når Øyvind trekker inn her, så skal du... Dere er jo loven om motsatte bevegelser, det, vet du. Ikke sant? Ja, nei! Altså, herre, orsker jeg ikke å holde på med stort lenger, altså. Nils Arne har bestemt seg for å ta bussen til Molde, for der har landslaget treningsleir. Og også MFK trenger profesjonell krisehjelp, mener han. Nei, men altså, nå må noen begynne å ta ansvar, vet du ikke sant? Altså, jeg satt jo lest i det Romsdal busstikket at Hareide skal ha med landslaget til Molde, vet du, det går ikke enda. Altså, jeg har sagt det før jeg sier det igjen. Hvis Norge Hareide fortsetter med landslaget, ikke sant? Så går det jo rett i dass. De spiller jo ræva fotball, vet du. Altså, de kan jo ikke forlange at folk betaler 500 kroner for å se på baller som detter ned med snø på langpassninga. Jo, altså, men nå må landslaget innføre Rosenborg-filosofien, ikke sant? Altså, uten å skryte så har jo jeg 13 seriemesterskaper av, vet du, og vært med i Champions League. Og så skal han ikke lære av det, du henger ikke hjem. Altså, all dyktighet, som du vet, er jo komplementær. Altså, det er jo der han Ibsen tar fullstendig feil med en doktor Stockmann, vet du. Noen sier på en måte at du er sterkeste den som står alene, det er jo sånn, vet du. Altså, sterkeste er jo den som står sammen med noen, ikke sant? Ja, for det er ikke noe problem, det gjelder å finne rette formasjonene, vet du. Det som gjelder, 4-3-3, ikke sant? Men følg med nå, vet du. Så jeg viser deg, ikke sant? Ja, sånn som du nå, vet du, du kan jo ikke sette ut på vingen, du må jo inn sentralt, ikke sant? Ut på kvitstripa. Du må jo komme på det dype løpet, så vi får til et samhandlingsmønster som fungerer. Altså, det vi mangler nå, da, vet du, det er jo en sentral midtbanespiller som kommer på dype løpet gjennom. Altså, du må jo komme på en måte utnytt i bakrommet. Da, vet du. Følg med nå. Ja, men, så, du er jo en typisk Roar Strand-type. Da, vet du. Ja, du må fort her, så går du bak her. Sånn, ja. Da kommer jo han på et djupt Roar Strand-løp i bakrommet. Han er gjennom sånn, ikke sant? Ja, jeg skal ut og røyke. Men det har vi ikke tida til nå. Vi må sånn følge ruta. Nei, men jeg kan ikke akseptere det. Vet du, få opp døra. Altså, det er nok litt mer jobb med dette Romsdalsprosjektet enn det jeg trodde jeg satt hjemme på Øvre. Men vi får ta det som en utfordring da, vet du. Altså, det var jo fryktelig til masing her, da, vet du. Du må jo gå an og ta det litt mer ro i Molde, ikke sant? Altså, det var ikke noe sånn pensjonist i verden, ser du, vet du, men... Altså, jeg får jo bare ta et stompe, da. Ja. Jo, men altså, det nytter ikke å være arrogant når du er fra Molde, da, vet du. Altså, hva slags divisjon er Molde nå, bussjåfør? Altså, jeg bare spør retorisk surfer, vet du. Nei, jo, men altså, det er jo AD-kollegaene, vet du. Altså, det er jo det gamle andre divisjonen her. Altså, nå må vi jo gjøre noe sånn konkret. Altså, vi må på en måte få inn Rosenborg-filosofien i Molde. Altså, tar du vekk trønderne fra litteraturhistorien, så bare permer den igjen, vet du. Altså, derfor, nå låner jeg her denne sjåføren, ikke sant? Vi må bare følge med veien, vet du, ikke sant? Og så, ja, nei, men... Ja, men, ja, der har vi lyden, ikke sant? Her var jo helt fantastisk, det. Nei, nå begynner jeg å føre meg litt mer vel da jeg gjør det da, vet du. Ja, men dere bak i bussen er dere klar til et litt sånn kurs i litteratur da, vet du. Altså, vi har jo rumpa med, og så har vi den sangen her, ikke sant? Altså, den kaller vi alle sammen, da, vet du. Å, Rosenborg, kom igjen, er Trondheims fotballag. Og litt fortere, å, Rosenborg, tar seieren hjem i dag. Vi reiser oss på store stå. Når trollungene går på. Og så vil vi bruke hendene da. For ingen banke RBK. Og
Hei og hei og hei og ho, en gang til. Og ingen banke RBK. Og hei og hei og hei og ho. Ja, men det er jo ikke helt talentløs serie, det er jo ikke. Det er jo ikke noe metro, det er jo bare et lite ladested med 4000 innbyggere, men folkens, Molde stadion, hvor den hen? Hvor der? Utover den veien der, ja. Man må bare vente, så kommer jeg bortover.